Det må bli bare en kvartett her nå, og gjett hvem som er med i den kvartetten. Jo, det er vår egen firedobbelte europamester for junior, Caroline Bjerke Grøvdal. Og vi kan få Norge med i tettkvartetten som kommer til finaleomgangen i lengde også. Margrethe Renstrøm er nå klar for det viktige trejehoppet. 6.49 altså i andre omgang på Margrethe Renstrøm. Skal nå opp mot verdens ener Kutsjerenkos 6.64. Og det greide jo Margrethe i NM i fjor. Og vi er med og trykker på nå skikkelig fra tribuneplass. Dette er kolossalt viktig for Norge. Etter soppet da for første gang på Fana stadion. Antoinette Di Martino fra Italia over 2 meter i høyde i andre forsøk. Det tredje beste resultatet i verden i år. Banerekord og ledelsen. Neste er Russland Svetlana Skoblina.